Da er vi i Langesund. Det er slutten av februar, 27. februar er det vel. Klokka er cirka 10. Kommet litt sent i gang i dag. Jeg har begynt å gjøre klar båten og venter på at Jørgen Andersen skal dukke opp. Planen den er å komme seg ut på dypet i dag. Og dette blir på en måte ilddåpen til båten. Som jeg skriver om før, så har jeg en Ibiza 20 Sport som jeg har drevet og puslet med i høst og vinter. Så jeg tenkte jeg skulle ta en kjapp oppsummering av båten og det utstyret som er i båten nå. Jeg har jo hatt som mål å rigge en båt som skal egne seg for fiske utaskjærs på dypet, i tillegg til trolling og spinnfiske i ferskvann. I baugen her så har jeg en motorguide. Det er en GPS-styrt elmotor. De har blitt ganske vanlige nå, enten det er motorguide eller Minkota eller andre merker. De er ganske dyre, og det er ikke så mange av de å få tak i brukt. Men har du råd til det, så er det vel verdt pengene. Hvis vi beveger oss litt bakover i akterut på båten her, så kan vi se litt inn på førerposisjon. Der står det en Simrad NSS 12 Evo 3. Og det er jo en kombinert kartplotter og ekolodd. Og det jeg har av givere bak her nå, vi ser om vi får film av det. Det er, hvis vi starter fra styrbord siden her, så er det en Ermar TM 150M. Det er en skirpgiver. Veldig mange trollere som har den. Den er jo kjent for å være veldig følsom. Den gir høy målseparasjon. Det vil si, den viser selv enkelt fisk i byttestimer. Egner seg for bruk. Ja, du ser fisk ned til kanskje maks 100 meter. Viser bånd ned til, ja, vi tipper 200-300 meter. Og det er jo da en medium skirpgiver. Ved siden av den så har jeg fått låne en structure scan 3D-giver av Simrad. Det er jo en skannende giver. Gir et høyoppløselig bilde av det som er under båten din. Enten du ser det ovenfra, altså sidescan, eller du ser det fra siden, downscan. I tillegg så har den her muligheten til å vise et 3D-bilde av båndene under båten mens du kjører. Og hvis du er ekstra nerdete, sånn som meg, så gir den deg mulighet til å hente ut en punktski av bånden under båten, som gjør det mulig å kartlegge dybdekurver over store områder relativt kjapt og enkelt. På andre siden av båten så har vi her, dette er en skikkelig dynamittkubbe. Det er en Ermar TM 265 LH. Den har jeg også nå fått låne av Simrad. Den erstatter den gamle TM 260 jeg hadde, som også var en veldig bra giver. Forskjellen fra TM 260 til TM 265 er jo at dette er en ekte skirpgiver. Den kan jo kjøre lav skirp og høy skirp. Og er et veldig bra supplement selvfølgelig til TM 150. Med denne så når jeg bånden ned til, jeg si, 700 meter i alle fall. Og fisk kan man nok se ned til tippe rundt 300 meter.
Den her kjører jo med low chirp, så for å nå de store dypa, og så for å kunne detektere fisk som står rett over bånd, så bruker du høy chirp. Så kan du selvfølgelig velge hvilken som helst enkeltfrekvens innenfor spektret den her gyveren setter. Det var det. Da gjenstår det bare å få båten på vannet og få Jørgen på plass, så skal vi ta en tur ut. Heng med!